Hei, Thomas! Å, herregud! Har du hørt at den nye Terminator-filmen skal være sykt bra, eller? Ja, hvem har sagt det, da? Nei, det er jo folk på internett som har sett den, da. Det er jo... Ja, de har sett den, da. Har du ikke den? Du vet at som regel når sånne reaksjoner kommer ut, så er det de folkene som har sett filmen tidlig, som gjerne så den med de som faktisk lagde filmen, og derfor får filmen en litt bedre positiv omtale enn han vanligvis ville fått. Jo da, men det skal liksom være den beste Terminator-filmen siden Terminator 2, Og det er jo sykt bra, og til og med James Cameron har sagt det, og da må det jo være sant. Altså, han regisserte jo de to første filmene, altså, du må jo tro på han, ikke sant? Du vet at James Cameron sa akkurat det samme om Terminator Genisys, den forrige Terminator-filmen. Og vi vet jo alle hvordan det gikk. Du, jeg sier bare at du må ikke la sånne overskrifter på internett påvirke tankene dine. Det er bedre å gå inn med null forventninger, tenker jeg da. Hei, Thomas! Herregud. Du, jeg vet ikke, jeg var jo ikke like bra som Terminator 2, da. Hva? Nei, jeg vet ikke, så det var liksom ikke like bra, og det var ikke så bra som Terminator 2, og jeg forventet liksom at den skulle få meg til å føle meg som et lite barn igjen, men den gjorde ikke det, da. Og den samme følelsen var liksom ikke der, det var ikke helt det samme, ikke sant? Så det er jo litt, det er vanskelig, ikke sant? Jeg skjønner ikke. Det var ikke like bra, egentlig. La oss snakke litt om det. Så Terminator skulle du altså være den beste Terminator-filmen siden Terminator 2. Det var i hvert fall det internettet fortalte oss i ukene før filmen faktisk kom på kino. Og det er veldig viktig å påpeke at dette er ikke første gangen en sånn ting har skjedd. Altså, tidligere reaksjoner på filmer, det skjer hele tiden, fordi, som jeg sa tidligere, pressen får tilgang til filmer tidligere, eller kjendiser får tilgang til filmen tidligere, influensere får tilgang til filmen tidligere, og kanskje til og med de som er med i filmen, er der, og da får de gjerne veldig positiv omtale. For eksempel Batman v Superman fikk en 8 minutter lang applaus etter filmen var ferdig, ifølge de som markedsførte filmen. Og det samme skjedde med Terminator Genisys. James Cameron kom ut og sa at I feel like the franchise has been reinvigorated, like this is a renaissance. If you like the Terminator films, run! I'll be back. You're gonna love this movie. Til og med etter Terminator så fortsetter det å skje med Dr. Sleep for eksempel, som har fått veldig, veldig god kritikk, til tross for at han ikke har vært ute i store deler av verden enda. Og det som er tingen med tidlige reaksjoner på sånne filmer, er at det er veldig tricky å balansere det. Du ser en tweet og tenker, oi, nå blir jeg veldig gira på å se denne filmen, fordi han likte filmen, og han likte filmen, og han likte filmen, og dette må jo være bra. Men problemet med å ha disse forventningene er at det kan ødelegge opplevelsen av filmen. Se for deg det at du er liksom så sykt gira på å se noe, og så får du på en måte et bilde av hva filmen kommer til å være. Og det bildet stemmer sjeldent med hva du faktisk får servert på skjermen. Si hva du vil om Star Wars The Last Jedi, jeg vet mange blir hissige når jeg bare nevner det navnet, men det er en film som mange danner seg et bilde i hodet over hva filmen skulle være, og når filmen da kom ut og det ikke var det de hadde forestilt seg, så kan jeg skjønne at det kan bli veldig skuffende. Så jeg vil si at det beste med tidlige reaksjoner er bare til å liksom se på det og tenke, åja, ok, det var noen folk som likte en film, so what? Jeg kan ikke si noe, for jeg har ikke sett filmen, så whatever. Jeg håper filmen er bra. That's it. En annen side av dette er jo det faktum det at folk kan få meninger om en film uten å ha sett filmen. Og da snakker jeg hovedsakelig om det som går rundt og sier sånn, ja du, jeg så at den Terminator-filmen skulle være dritbra, det skulle være så fet, og jeg er så gira, den er dritbra. Nei, du liker ikke den, jeg synes det er en skikkelig dårlig, jeg synes det er en forferdelig film, visste du ikke det? Det kommer til å være den verste filmen jeg noen gang har sett, ikke sant? Det kommer til å være helt forferdelig. Og hverken av partene har sett filmen det jeg snakker om, bare fordi de har drevet og lest anmeldelser på internett for eksempel, eller sett en tweet og to. Så jeg ville bare nevne dette her med tidlige reaksjoner, for jeg synes at det er veldig fascinerende ting, spesielt med tanke på sånne filmer som dette, som er oppfølgere, ikke sant? Og det er mye press på at de skal være like bra som Terminator 1 og 2, og det må være like bra hvis ikke så er det en drittfilm, liksom. Det er sånn. Så er spørsmålet da, er Terminator Dark Fate den beste Terminator-filmen siden Terminator 2? La oss finne det ut med mine meninger om Terminator Dark Fate. Det første jeg vil si er at denne filmen her har blitt sammenlignet med Force Awakens, altså Star Wars episode 7, på både godt og vondt i det med at det på en måte rebooter universet på en måte, med å ta gamle karakterer fra de forrige filmene, og introdusere nye som publikum kan følge i eventuelle nye oppfølgere og sånne ting.
Og jeg vil si at det er en veldig god sammenligning. Filmen har definitivt sine svake punkter, men det han klarer å gjøre veldig bra, synes jeg, det er nettopp det som Force Awakens klarte å gjøre veldig bra. Altså, du klarer å ta tilbake disse kjente elementene og presentere det på en måte som virker litt ferskt, men også kjent, sant? Så det er liksom, de har på en måte remikset litt av gamle hits, og det er rett og slett kjente elementer som fungerer bra i en ny pakning. Gode gamle Linda Hamilton endelig tilbake igjen fra Terminator 1 og 2. Hun har ikke vært med i noen andre filmer, men nå er hun tilbake her. Og veldig godt å se henne tilbake igjen. Jeg liker at hun er en sånn badass dame som har gått rundt og jakta på Terminatorer. Det liker vi alltid. Og hun fungerer veldig bra sammen med de nye skuespillere som har blitt introdusert i filmen. Jeg likte spesielt godt Mackenzie Davis. Jeg synes hun er veldig flink i Tully, som jeg liker veldig godt. Og hun er også veldig god her. En veldig forskjellig, eller veldig annerledes rolle enn Tully. Men her spiller hun veldig kul som action-heltinne da. Jeg vil også se det at avgjørelsen av å ha så mange damer som hovedroller. Ripley, for eksempel for Alien, er en av mine favoritt sånn action-filmer, i hvert fall i Aliens. Og det er alltid gøy å se når nye blir introdusert, og at de gjør noe annerledes med det, at det ikke bare er mannfolk som springer rundt og holder pistoler. Jeg synes personlig det er kult at du har litt kvinnelige action-helter. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor folk klager om det. Jeg har sett kommentarer på internett som er sånn Terminator Dark Fate, so woke! En sånn teit vits å lage, synes jeg. Fordi dette her fungerer på det de prøver å gjøre. Og jeg synes aldri det var sånn opp i trynet, sånn som Hollywood pleier å være av og til. De pleier ofte å ha det veldig sånn opp i trynet og se så independent damene er. Men vi trenger ikke det, for vi ser det jo. De er jo actionhelter, sant? De klarer å skyte folk, og alt er skikkelig kult, og de er skikkelig råkule, og... Nei, jeg vet ikke, jeg likte bare veldig godt det med Linda Hamilton i denne filmen, altså. Jeg synes det var kult. Og mens vi snakker om folk som er tilbake igjen, så er jo Arnold tilbake igjen, og det er utrolig kult å ha han tilbake igjen. Altså, han gjør en veldig god, morsom rolle, som jeg ikke hadde forventet helt, men han spiller på komikken på en sånn måte som fungerer veldig bra. Det er noen linjer som ikke fungerer helt, men sånn overall så synes jeg han er veldig morsom. Veldig herlig å ha med han og gruppene med damer som er med han. Det er en god gruppe av skuespillere som jobber sammen for å få noe som er spennende og morsomt. Og følelsesladd, noe som kommer tilbake til senere. Det er veldig underholdende action-scener med en trussel som virkelig føles ekte ut. Du kan alltid si at ingenting kan sammenlignes med Terminator 2, når det var sånn en liquid metal Terminator, og så kom han inn og så bare skyter han alle sammen. Og herregud, han var en politimann, det er jo dritskummelt, for politimenn driver jo å skyte folk nå, og social commentary, og det er jo sykt skummelt, ikke sant? Da går ikke an å måle seg opp til sånt. Og ja, du kan jo gjerne si det, at det ikke går an å måle seg opp til kjente og kjære filmfigurer, men jeg synes det er veldig viktig at vi ikke hele tiden må sitte sammenligne disse filmene med hverandre, fordi kan ikke en film bare stå litt på egne bein, selv om det er en oppfølger? I don't know. Og jeg synes trusselen her føltes ekte ut, rett og slett på grunn av at det var en ny setting, det var en ny by, altså de er nede, eller nytt land, de er nede i Mexico for deler av filmen. Og på grunn av det så klarer de å trø inn litt sånn sosial kommentar og greier, som jeg synes fungerte ganske bra. Ja, det er ganske åpenbart, og du skjønner jo hva de går for. Det er ikke noe sånn at, nei, dette var en hemmelig beskjed i filmen, neida. Det er sånn at du skjønner med en gang hva som er meningen her. Men jeg likte godt at de hadde det med, da. Jeg synes det fungerte veldig bra. De har gjort en veldig god jobb med karakterbyggingen i denne filmen her, og det gjør det veldig engasjerende. Og grunnen til det er rett og slett fordi at de har tatt disse gamle karakterene og tenkt liksom, hvordan er de nå? Sammenlignet med Last Jedi igjen, jeg liker veldig godt hvordan de portretterer Luke i den filmen der, for jeg synes at det liksom, du ser skaden han har gått gjennom, og at han har blitt litt sånn gretten og gammel og gubbe, og det samme skjer på en måte her, spesielt med Linda Hamilton sin figur, og det fungerer veldig bra. Og så må jeg jo nevne det at filmen er ganske morsom. Ja, av og til så er det, du ler fordi at det er litt teite ting, altså det er litt sånn teite ting som skjer, men også på grunn av genuint morsomme vitser, synes jeg da. Det var noen, i hvert fall Arnold sin linjer, var ganske morsomme. Jeg må virkelig se at de visuelle effektene i filmen nå var utrolig gode, spesielt de-agingen av noen skuespillere. De har noen sånne flashback-scener hvor vi ser enkelte skuespillere som har vært med i filmene før som yngre, og det synes jeg fungerte ganske bra, og det så ganske overbevisende ut da. Og det er en karakter spesielt som har på seg solbriller, og det hjelper til å bidra med at du ikke får den uncanny valley-effekten, fordi at når du ikke ser øynene deres, så er det lettere å overbevise publikum om at ja, dette er deg når de var unge. Selv om du vet at det er jo ikke det, men ja. Det fungerte i hvert fall veldig bra, synes jeg da. Så det var alt det som var bra med Terminator Dark Fate. Jeg likte denne filmen veldig godt, men hva var det jeg ikke likte? Det skal vi se på nå.
Jeg har hørt veldig mange folk diskutere denne filmen og si at ja, dette var jo skikkelig dårlig, dette er den verste filmen, og off, nei, dette var helt forferdelig. Og ja, jeg kan jo si det, at det er ikke verdens beste manus. Historien er ganske rett frem, og det er liksom, det er ikke så mye som overrasker her. Det er spesielt noen historievalg i begynnelsen av filmen som jeg kan forstå at gjør fans litt hissige. Det er veldig sånn modig valg med tanke på en spesiell karakter og hvor han eller hun ender opp. For meg så gjorde det ingenting, men jeg vil bare nevne det sånn at folk forstår at det er litt ting her som kan på en måte trekke en nostalgien i feil retning, muligens. Kamerabruken i filmen er egentlig ganske standard. Han mangler på en måte litt av den filmlooken som Terminator 1 og 2 har. Det kan være fordi de filmer på digitalt, men vi vet jo det at digital film kan se like fint ut som filmfilm. Så jeg synes det er litt merkelig at de filmer dette på en ganske sånn rett frem måte. Det kan være fordi at det er regissøren bak Deadpool, og han liker den stilen. Det vet jeg ikke, for jeg synes Deadpool den ser ganske like ut som dette. Det er veldig sånn flatt og grått, og ikke så veldig mye spennende i det visuelle. Da. Noen av karakterøyeblikkene kan være litt cringy. Det er noen spesielle spinner på I'll Be Back og sånne ting som er litt sånn, ja, kom an, ja, du måtte gjøre det, men det var litt teit. Og som jeg nevnte tidligere, så kan det være gjentagende elementer fra gamle filmer, til og med shots som ser ganske like ut, som noen kan bli plaget av det, men jeg synes det var fint, jeg synes det var greit. For å konkludere så vil jeg si det at ja, Terminator Dark Fate, det er den beste Terminator-filmen siden Terminator 2. Mange har sagt at det, det skal jo ikke akkurat så mye til for å klare det, ettersom 3, 4, 5 var såpass dårlige. Men jeg synes virkelig at dette var en virkelig god film da. De gamle stjernene gjør en utrolig god jobb i rollene sine, mens de nye skuespillerne introduserer karakterer som du bryr deg om. Og jeg satt liksom i kinosalen og tenkte, vet du hva, jeg har lyst til å se en til film i denne serien her. Det kan være spennende å følge disse karakterene videre. Og hvis det er en ting jeg vil presisere, så er det det at denne filmen trenger ikke holde opp til Terminator 2. Fordi Terminator 1 og 2, de er klassikere. Det er vanskelig å måle seg med klassikere, folkens. Det tar tid at filmer blir like gode som klassikere. Og jeg synes det liksom, den sammenligningen er så urettferdig, for ja, det er ikke den verdens beste Oscar-film, oh my god, so amazing-film. Men det var en veldig dårlig setning, men du skjønner hva jeg mener. Det er en film som er utrolig underholdende, og som til og med dro meg litt i hjertekroken mot slutten. Noe som jeg ikke forventet, men herregud, de klarte det. Så det at folk ser at dette her er dritt, det skjønner jeg ikke. For når en film klarer å dra ut ekte følelser av meg, da må det jo være noe bra der. Da må det jo være et eller annet som fungerer. Terminator Dark Fate får en glad filmkos ifra meg. Andre anmeldere har gjerne skremt deg vekk ifra å se Terminator Dark Fate, og jeg kan forstå at du er litt skeptisk. Men hvis du som meg liker en god underholdende actionfilm, som til og med drar litt i hjertekroken, og som er litt morsom, og som faktisk til 10 år kan være litt spennende, så sjekk ut Terminator Dark Fate. Denne filmen sliter på box-officen, folkens, og jeg vil se flere. Så hvis ikke folk ser denne filmen, så kommer det ikke noen flere, og da blir jeg veldig trist. Uansett, folkens, det var alt jeg ville si om Terminator Dark Fate. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis du likte den, like en liten tommel opp, ja. Smash en liten tommel opp, så de sier. Og abonner på kanalen for nye videoer hver eneste uke. Neste uke er det Dr. Sleep, og så får vi se utenfor det. Jeg har også en video som jeg har lyst til å lage, som handler om meg som reagerer på mine gamle kortfilmer, altså filmer jeg lagte når jeg var yngre. Har du lyst til å se det? Da er jeg se ifra, så snakkes vi på det. Sjekk gjerne ut patreon.com/filmkos hvis du har lyst til å støtte oss med en dollar eller to eller ingenting, samme det egentlig. Og så snakkes vi neste gang. Ha det godt, folkens.